Hei sånn! Hallo! Hei alle sammen! Grunnen til at jeg er frivillig er fordi det er veldig hyggelig å få et avbrekk fra hverdagen, gjøre noe annet og møte nye mennesker. Vi er besøksgruppa i Trondheim, og her er det ingen som er alene. Vi er da frivillige på Refstad Transittmottak. Vi er til stede hver torsdag og hver søndag og har aktiviteter for barna som bor her. Jeg synes det er kjekt å kunne gjøre en forskjell for disse søte små. Og jeg ble med i En god nabo, fordi jeg synes det virker som et utrolig fint frivillig prosjekt å være med på. Vi vil med denne videoen si tusen takk til alle dere som bruker deres tid. Tid til å bry dere. Tid til å gjøre en forskjell i noen sitt liv. Dere gjør en fantastisk innsats for barn på flukt. Redd Barnas frivillige har vært helt vesentlig for å gjøre barnas hverdag her bedre. Tusen takk! Tusen takk! Jeg husker nesten det beste ting med å være med på God Nabo, at vi får treffe nye folk, og vi hjelper med integrering av flyktninger her i lokalsamfunnet. Yeah.